Ja, velkommen til Thunder Bay, siste hoppkonkurranse under dette verdensmesterskapet, K120 eller Storbakke. Det snør litt, det blåser mindre enn vi har sett tidligere, og alt skulle ligge til rette for en stor konkurranse. Arve Vårvik, start nummer 4, 115 meter I prøveomgangen, men nå farten gått ned drastisk på grunn av snøfallet. Og de har nesten ikke kjørt prøvehoppere heller, så jeg nesten fristet til å kalle dette en liten skandale. Men det absolutt det lengste hoppet til nå på Arve Vårvik. Det skulle da også bare mangle. Mislike fra Kanada, hoppet 73 meter på start nummer 1. Og Vårviks lengde 99,5 meter med eget bra under rådende forhold. Han hadde 89,9 kilometer I timen. Og han får 17,5. Og 75,6 poeng. Da vi inne direkte fra Thunder Bay I snødrevet her og skal se Dan Cardas fra Kanada, start nummer 9. Og fortsatt leder altså Arve Vårvik med dette oppe på 99,5 meter, 75,6 poeng foran Fredrik Johansson Sverige, 97,5 meter og 72,5 poeng. Og vi har Tommy Ingebrigtsen på start nummer 13. Og vi veldig skeptiske nå til hva juryene har gjort. Prøveomgangen var slutt for 40 minutter siden, og etter det så kjørte de bare 4 prøvehoppere før nummer 1, Muslicki fra Kanada, kom. Og det betyr jo at farten veldig lav, og de som hopper tidlig har ingen fordeler, så vidt vi kan oppfatte akkurat nå. 74,5 meter på kanadieren og 27,6 poeng. Og Torgeir Nordby fra Norge altså juryens formann, la det være sagt. Mens vi venter på Tom Ingebrigtsen, som hadde det lengste hopp I prøveomgangen med 131,5 meter. Vi har altså Tom Ingebrigtsen på start nummer 13, Roar Jøkelsøy med start nummer 30, Espen Bredesen 43 og Lasse Ottesen 48. 56 hoppere med. Jeremy Baig fra Kanada. Og vi gjentar denne kritikken. Vi stiller oss helt uforstående med så få prøvehoppere I snøværet. Vi ser at farten begynner å bevege seg noe oppover nå. Og det jo bare de som kommer etter hvert som kan ha fordeler av dette. Det rundt 0 grader. Det sies nå fra Helge Brennerud, som vi har snakket med, at det en sugefølelse, og han sa det samme som oss. Nemlig at flere prøvehoppere skulle vært ut for. Og det praktisk talt ikke vind. Det jo veldig god vind inn I bakken under prøveomgangen. Nå det praktisk talt vindstille 1,8 sekundmeter. Har vi sett et eller annet sted? Og nervekrigen allerede I gang. Det kom protest mot skien etter Tommy Ingebrigtsen. Det sto 2,60 på dem. Det jo kroppshøyde pluss 80 centimeter som tellende. Og Tommy 1,77 lang. De forlangte at Yggeseth skulle måle skiene. Alt var I orden. Og kosinnen fra USA 117 meter I prøveomgangen. Det blir første utfordrer til Vårvik. Men helt mislykket på amerikaneren. Ja, da nok det hoppet til Vårvik da, enn så lenge meget, meget bra. Jeg synes kanskje at Fredrik Johansson fra Sverige for nær Vårvik, for å si det på den måten, med 97,5 meter. 71,5 meter bare på kosinnen. Ja, Arne og Jon, nå får jeg akkurat en melding her fra FIS-representantene her nede om at man driver og diskuterer om man skal gå opp på farten, og man vil slippe ut for Tommy først, ble det sagt, og så skal man se hva som skjer, og så vurderer man da om man skal gå opp på farten, rett og slett. Ja, det jo en hyggelig opplysning å få fra vår intervjuer I dag, Halvor Lea. Vi har Jarko fra Bulgaria. Men de helt oppe på avsatt 17. Bulgaren hadde bare 74 meter I prøveomgangen, så her vil det bli et hopp på vel 50 meter, vil jeg tro. Og etter denne fantastisk flotte prøveomgangen med 22 hopp over 120 meter, så jo det som har skjedd det nå en stor parodi, dessverre. Og nå venter vi på Tommy Ingebrigtsen fra Byåsen, 17-åringen, som har vært så imponerende her nede. Han har 5 hopp over 127 meter, 3 over 130. 65,5 meter på bulgareren og 10,4 poeng. Og Tommy var klart den beste I går på den sene treningen når vi legger sammen de to hoppene. Her sitter han.
årets junior verdensmester. 99,5 meter altså av Arve Vårvik. Og bare 88,7 kilometer i timen. Det jo en 50-60 meter lenger. 127,5 meter under forholdet. Med den farten, 88,7, han hadde 91,2 da han hoppet 131,5 meter. 129,5 poeng, han, se på stilkarakteren. Ja, se på den, 19, 19, 18,5. Det utrolig å se det flotte til, Martin Nedslaget. At dette moro, Jon. At han skulle stå imot igjen de siste fire hoppene nå har jo vært helt strålende. Miste mål og mele her i boksen. Ja, nå må det jo bare fortsette. Og 28 meter foran Vårvik. Og de fortsetter med Randy Weber fra USA. 95 meter hadde han i prøveomgangen. Og neste nordmann når vi får igjen stemmen er Roar Jøkelsø på 30. Ja, det godt det solide vegger her i skjeget. Vi har vel kanskje ikke nevnt at det en sveitser, en japaner, italiener, en kanadier og en tjekker som dømmer dagens renn. 77 meter på Weber. Ja, nå Tom Ingebrigtsen på vei her. Nå ble først skia hans målet. Og ja, Tom Ingebrigtsen, vi var kjemperedde nå for at du skulle bli offer for snøen og problemen der oppe. Men en god skihopper, han trenger nesten ikke fart, han. Nei, det var veldig bra hopp, dere. Men jeg merket det søg litt i toppen oppe her. Så jeg satt meg litt mer tilbake på foten og fikk mer balanse, og det gikk veldig bra, synes jeg. Er du bare 100% trygg på denne bakken nå? Ja, må si det. Føler meg som hjemme i bakken her, da. Det helt topp. Og snøen og nedbøren, hvordan føler du at den virker? Nei, det var bra for oss nordmenn, for vi har en sånn spesiell voks som ingen er her. Og ja, det sant. Vi har fordel her med været som er nå, det er helt klart. Kjempeflott, Tommy. Vi regner med å ha det med i toppkampen nå. Ja, den voksen veldig fin, Jon. Jeg fikk den i går, og sønnen din som har hoppet i kollen i dag. Han skal få den når du kommer tilbake. Da kommer han til å hoppe kollen din. Donovan fra Slovakia var mannen som hoppet nå, 85 meter. Og vi venter på Marco Steinhauer fra Schweiz. En utfordrer er Steinhauer, hadde 112,5 meter i prøvehoppet og har gjort det godt. Som de andre sveitserne under trening her i Storbakken i Tøndebøy. 127,5 meter. Det er nesten utrolig. Neste mann altså. Det er dobbelt norsk i teten. Vi har vel sagt det mange ganger, men ok. Han er 56 meter foran Matt Kosinen fra USA, som gjorde det relativt bra i verdensmesterskapet for juniorer. Og sveitseren kommer her. Ja, og han detter ned inne på kul. Jeg tror ikke det 90 meter engang på Marco Steinhauer. 88,7, det var vel rundt farten til Tommy. Og fra nå av så får vi hoppere som har tapt verdenscuppoeng denne sesongen. Tommy Ingebrigtsen har ikke tapt verdenscuppoeng engang. 88,5 meter på Steinhauer og 54,3 poeng i fjerdeplass. Og apropos store utslag, vi må jo nevne da Tom Ingebrigtsen kom til det siste og renne i hoppuka, så var jo han offer for dårlige lengder. Han begynte med 60 meter, så 70, så 83 meter, da japaneren Funaki og Goldberger hoppet 130 sånn i gjennomsnitt. Marian Bilczyk fra Slovakia er neste mann, 100,5 meter i prøveomgangen hadde han. Jeg har vist i forframsen ikke nevnt at meterverdien for dere som regner 1,80 i Storbakken. 120 meter gir 60 poeng, og da kan man plusse på eller trekke fra. Og så legger man til stillkarakteren, og da har man selv poengsummen hvis vi blir for oppgitt over alt som skjer her. Og glad over Tom Ingebrigtsen. 90 meter på Bilczyk. Ikke så verst i forhold til det han gjorde i prøveomgangen. Da skal vi ha Matias Kladnik fra Slovenia. Slovenerne satt ut verdensmesteren fra 91, Petek, og tok med Kladnik. Ellers har jo japanerne satt ut Saito, sølvmedaljevinneren, fra Nordbalbakken. Og finnene har satt ut Nikola inn med 9 minnen. Bilczyk inn på fjerdeplass da, med 54,5 poeng. Og nordmennene har med 5 hoppere, fordi Espen Bredesen er titelforsvarer fra Falun 93. Kladnik hadde 124 meter han i prøveomgangen.
Og nå blir det 90. Ja, hvis det blir 90. Og Tommy Ingebrigtsen, 127,5 meter. 77,5 meter på Kladnik. Etter mye av den motgangen norsk kampsport har hatt denne sesongen, så kan man nesten ikke tro tavla I bakken. Men vi har da sett, og dere hjemme har sett, 127,5 meter. Og Arve Vårvik på annen plass altså. 99,5 meter og 75,6 poeng. Og de 35 beste skal også I dag hoppe finalomgang. Neste mann på toppen halvt nordmann, ettersom faren opprinnelig fra Harstad, Johan Rasmussen fra Sverige. Han var syk I går og deltok ikke I den sene treningen. Hadde 104,5 meter tidligere I dag. Svenskene trenes jo nå av Åke Nordmann etter at Anders Dahl ga seg før årets sesong. Fikk skiene midt I fleisen og totalt mislykket på Johan Rasmussen. 35 hoppere går til finalomgangen som vanlig I verdenscupen, mens altså 56 får starte første omgangen. 67 meter fikk Johan Rasmussen. Ja, nå har jeg snakket så vidt med Bengt-Erik Bengtsson, fiskkoordinatoren her nede. Han sier det har ristet litt på hodet. Jeg tror han litt lei seg for at de ikke gikk opp på farten litt tidligere, for nå sier han at nå kan vi jo ikke gå opp på farten. Hadde han hoppet 110 meter, Tommy Ingebrigtsen, så kunne vi ha gjort det, men nå, no way. No way. Vi fortsetter med start nummer 20, som Ivo Pertile, og på start nummer 23 har vi Adam Malisch fra Polen. Jeg nevner ham, for han var lengst I går med 134 meter. Pertile 113,5 I prøveomgangen. Og det vel 90 meter på italieneren. 10 meter altså 18 poeng da. Det relativt rask hoderegning også for oss. 89,4 kilometer I timen på partiet, altså raskere enn det Tommy hadde. 93,5 meter fikk han. Da går han inn bak Vårvik på en fjerdeplass med 64,3 poeng. Fortsatt to nordmenn I teten, og vi tar imot den første av de to gode polakkene, vi må ha lov til å si det. Skopien hadde 119 meter I prøveomgangen. Skopien fra Polen, som var bare nummer 31 på Lillehammer I fjor. Nordmennene har jo hatt et relativt godt tak på storbakkene de siste gangene. Av de åtte siste storbakkerennene så har det hendt seks ganger at nordmenn har vært blant de tre beste. Ja, det vel til nå en utfordrer til Vårvik og kanskje det nest beste oppe. 99,5 hadde jo Vårvik, husker vi, og Skopien han får 100,5 meter. Da det dommerne som da vil avgjøre om han tar seg foran Arve Vårvik og splitter nordmennene der I teten. Det gjør han, ja. 76,4 poeng. Det 8 poeng, det. 0,8, unnskyld, foran Vårvik. Får altså et poeng mer hos dommerne. Start nummer 22 skulle være en sterk utfordrer. Det Jérôme Gailly fra Frankrike, 7. mann I normalbakken. Franskmennene gjorde jo en imponerende jobb I lagkonkurransen. Det som skjedd her borte minner meg faktisk mye om det som skjedde I Calgary. Da det begynte elendig I normalbakken, og så snudde det helt på trening I storbakken. Og den gangen var det jo Erik Jonsson som slo an tonen, og til slutt tok OL-sølv etter Nykenden. Kortere på GI enn det vi så Skopien hoppet. 89,4 kilometer I timen, litt stigning på farten. 94 meter for GI. Ja, vi har kommet over 89 kilometer I timen nå. Og stilkarakterene da skal dere vel få etter hvert. Jeg ligger på rundt 17,5. Femteplass med 64,7 poeng. Da gjør vi oss klar til å ta imot Adam Malisch fra Polen. Malisch var 10. mann I junior-VM da Tom Ingebrigtsen vant. Han hadde 122,5 meter I prøveomgangen I dag, denne polakken, som altså under trening I går var lengst I denne ene omgangen. Bare 2 meter bak bakkerekorden til Goldberger, som på 136.
Og Malers, han er nummer to til nå, men han langt bak Ingebrigtsen, men han nummer to med denne lengden. Det det tredje hopp over 100 meter. 108 meter på Malers. Det jo da nesten 20 meter bak Ingebrigtsen da. Og 18,5 kommet opp. Dere får jo stilkarakterene også opp i hjørnet der på skjermen. 93,4 poeng og annen plass. Start nummer 24 Jekovic fra Slovenia. Også han hadde 120 meter i prøveomgangen. Han var bare nummer 39 i normalbakken da Tom Ingebrigtsen var beste nordmann på 16. plass. Nei, nei, det kult det. Jeg bare nevner Arne, det har vel bare skjedd en gang tidligere i historien at samme mann har blitt juniorverdensmester og verdensmester samme året. Det helt riktig, Jon. Det skjedde i 92. Niemen vant junior-VM og vant også OL i Albertville, den store bakken. Så det nevnt. Ja. 80 meter på Jekovic. 120 hadde altså han i prøveomgangen. 34 poeng og 12. plass. Nå skal vi ha den første av de farlige franskmennene, Lucas Chevalier. Vi skylder å gjøre oppmerksom på at Nicolas Desym falt stygt i prøveomgangen. Og det jo et spørsmål om han vil hoppe denne første omgangen. Men heldigvis så han blødde litt neseblod. Det var alt vi så av skader på franskmannen Desym. Han gikk rundt og datt ned på ca. 50 meter. Ute å styre med en gang. Og 123,5 i prøveomgangen blir vel til rundt 90 meter nå. Kanskje drøye 90. Blir trukket også for nedslaget. Ja, 95 meter. Dere følger selv med på hastigheten. Den ligger jo der pluss minus 89 kilometer i timen. Sjetteplass med 66 poeng på Chevalier. Rekkefølgen altså, Ingebrigtsen 129,5 poeng, Malerspolen 93,4, Skopienpolen 76,4 og Bårvik på fjerdeplass 75,6. Og nå Freiholz fra Schweiz, fjerde mann i normalbakken. Schweizerne har vært usedvanlig jevne og gode her. 124 meter, hva blir det til nå? Relativt bra hastighet. Og det alle de bedre hoppene vi husker. Malers 108, vi har Skopien 100,5. I tillegg til Ingebrigtsen stå på 127,5. Det de tre over 100 meter. Og Freiholz, han får 107 meter han. Det 20,5 meter bak Ingebrigtsen. Tredjeplass med 91,6 poeng. Så vi har en sterk sveitser til, som Martin Trons. Freiholz nummer 4 forrige helg, Trons nummer 13. Trons har ved siden av VM-hoppingen i år aldri vært blant de 15 beste verdenscuprenn. Forteller noe om framgangen til denne sveitseren. Og hele laget. Vi nærmer oss Roar Økelsøy på start nummer 30. Bra hastighet på sveitseren, men kort. Har det rundt 100, i underkant av 100 kanskje. Hopper mer bredt enn han hopper V-stil, bokløvstil. Og Martin Trons får 99 meter. Det en halv meter kortere enn Arve Vårvik, som hoppet på dette håbløse tidlig startnummeret, nummer 4. Går inn bak Vårvik med 74,7 poeng. Nå vi inne i en gruppe med hoppere som hadde sterke, de hadde lange hopp i prøveomgangen. Francis Ikiers fra Tsjekkia for eksempel, 124,5 meter. Bare en gang vært blant de 10 beste denne sesongen, det var i Falun da ble nummer 9. Det litt mer løft i flaggene her nede på sletta i hvert fall enn det var helt å begynne med. Men det snø like mye, og Tsjekkeren. Helt på kul. Eller litt over. Så kommer Sakala fra Tsjekkia, og så Roar Jøkelsøy. Det Trøndelag mot resten av verden, dette 81 meter på Jers. Det var kanskje også Byåsen mot resten av verden i øyeblikket. Ja.
Og det er jo en stor delegasjon fra Trondheim her for å, skal vi si, promotere litt VM om to år. 40,3 poeng for Jesch. Det var jo en stor dag for Byåsen da, da Ingebrigtsen vant juniorverdensmesterskapet, og Vårvik på samme dag vant normalbakkerrennet I Marekollen. Men dette som har skjedd til nå, det overgår det meste selv for sindige trøndere fra Byåsen. Sakala, 124,5 meter I prøveomgangen. Han var jo andre mann etter Espen for to år siden I Falun. Ja, begynner vel nå. Farten altså på vei oppover. Over 89 kilometer, og lengtene de kommer deretter. Og Sakala, han får 18 C der oppe. 105 meter på tjekkeren. Men det jo utrolig utslag. 22,5 meter bak Ingebrigtsen. Og inn på fjerdeplass med 87,5 poeng. Og så Roar Jøkelsøy. Som begynte å finne tilbake noe av sitt gamle jeg I går. Det førte til at Brennerud ble satt ut av laget, og I prøveomgangen I dag 125 meter på Trøndalen. Ikke fra Byåsen, men fra Orkdal. Jeg traff han på oppvarmingen for litt siden oppe I veien her, og da sa jeg, nå det bare å trå til, og det sa jeg, ja, det skal være visst sånn. Nå får vi se da, Roar. Nei, han hadde fin hastighet, men falt tilbake til noen av de gamle syndene. Ble vel for ivrig, og tyngden var for mye frem på tærne. Fikk ikke kraften gjennom hele kroppen, og så videre, og lengden. 95,5 meter. Men han vil jo være blant de 8-9 beste også med det. 17, 17,5 og 18 I stil. 9. mann med 67,4 poeng. Og da jo spørsmålet nå om Jøkelsø kommer med finalomgangen. Jeg tipper han vil ligge der og vippe og kanskje være rundt nummer 32-37. Og Jitsi Parma, veteranen fra Tsjekkia, 124 meter I prøveomgangen. Skulle noen ha kommet til denne kvelden, så var Tom Ingebrigtsen lengst med 131 meter I prøveomgangen. Parma får vel rundt 90 meter. Ja, da har jo ikke Jøkelsøy hoppet dårlig heller med 95,5 meter. La oss understreke det. Her står Jøkelsøy og Roar. Ja, var dette litt tilbake til gamle syndere, eller? Ja, det gikk litt trekk på meg. Jeg kom litt langt frem på foten, og da fikk jeg tråkket meg ordentlig ut på skien. Du hadde en av den beste hastigheten på hoppet I forhold til alle de andre her, så ja, hvorfor svikter det? Jeg bestandig hadde bra fart, I hvert fall her, men det var et for dårlig hopp, ja. Litt bittert når du har så bra hopp I prøveomgang. Ja, det det jo, men det jo min egen feil, så... Meglic fra Slovenia, 117 meter I prøveomgangen. Han var 19. mann I normalbakken. Litt ustøy inn på hoppet der. Rundt 100 meter, pluss minus et par meter der. Rekkefølgen altså, Tommy Ingebrigtsen, 129,5 poeng. På sjetteplass ligger Arve Vårvik, delt sjetteplass med Trond, 75,6. Og Jøkelsøy på niene, 67,4. Vi har vel ikke nevnt det, men alle som hoppinteresserte kan jo regne ut at om Ingebrigtsen hadde falt på det hoppet, så ville han fortsatt ha ledet denne VM-konkurransen I stor bakke. Niendeplass på Meglic med 71 poeng blank. Litt ustø han, men kommer seg greit ned der og venter på stilkarakterene sine her. Og vi venter på Yasusaki fra Japan, som har tatt plassen til Saito I den japanske troppen. 121 meter I prøveomgangen. Var nummer 13 I årets Kollenrenn, japaneren. Neida. Det kan virke nå som det snør litt mindre, og litt bevegelse, som kollega Carlsen sa I flaggene. Vi får se hvordan det slår ut. Yasusaki hadde bare 88,3 km I timen. 99 meter på Yasusaki. Jøkelsø ligger på 10. plass etter 95,5 meter, 67,4 poeng. 8. plass på japaneren med 75,2 poeng. Det bak Vårvik, for eksempel. Start nummer 34 Andreas Widhölzl fra Østerrike, som gjorde det så elendig I lagkonkurransen, men som slo sterkt tilbake I prøveomgangen I dag, og
for så vidt også på trening I går I prøveomgangen I dag 126 meter. Her blir han stående bakpå, og det totalt mislykket av Østerrike. Østerrike som bare sendte fire hoppere. Og som stoler veldig på Andreas Goldberger, som naturlig etter årets knallsesong. Ja, 77,5 meter fikk Vidhølsel fra Fiberbrunn I Tyrol. Og inn på 22. plass med 31,5 poeng. 50 meter bak vår mann I teten, Tommy Ingebrigtsen. Ginja Nishikata neste hopper. Start nummer 35. Det 22 hopper igjen, og Jøkelsøy ligger på 11. plass, og da han I finalomgangen allerede. Sjuende mann I konkurransen I normalbakke, en plass han delte med franskmannen Gai. Vet ikke om jeg nevnte 121 meter I prøveomgangen. Ja, nå snører typisk mindre, Arne. Og Nishikata, han beveger seg og godt over 100 meter. Han gjør det, Nishikata, åttende mann fra fjorårets OL på Lillehammer. Men det ikke noe mer I løft I flaggene. Kanskje det gått litt tilbake fra for litt siden. Nishikata, 88,9 kilometer I timen. Og stilkarakteren kommet til å variere fra 18,5 til 17 her. 99,5 meter og 9. plass med 75,1 poeng. Det også bak I Vårvik. Den japanske dommer olympiamesteren fra 72. Yoko Kasaya, altså dommer B som gir 17 for landsmannen. Den beste slovener under trening har vært Urban Frans. Men han har aldri I år vært blant de 6 beste. Han var nummer 7 I Vikersund I skiflyvning. Hadde 116,5 meter her tidligere I dag. Litt ustø også han på inngangen der til hoppet. Jeg vet ikke hvor han kommer ut av balanse, men hoppet var ikke mye å skrive hjem om. Det var under 100 meter. For, 98,5 meter for Frans. Og går inn på 10. plass med 72,8 poeng. Jøkelsøy da på 13. plass. Vårvik fortsatt på 6. plassen. Vi må ikke glemme Vårviks glimrende hopping med lav startnummer, lav hastighet og Tom Ingebrigtsen leder. Hvis noen trodde vi hadde glemt det. 127,5 meter og 129,5 poeng altså på Ingebrigtsen I teten der. Roy Teller, medlem av dette sveitsiske lag som har kommet så sterkt. 20. mann I normalbakke, 120,5 meter tidligere I dag. Det blir bra. Ja, det et utslag der med venstre ski, men han tar det fint inn igjen. 108 har Malisch på andre plass. Skal vi få inn sveitseren omkring polakken? 108,5 meter for Reuterler. Ja, da skal vi vel kanskje få et visst lite trekk for den avslutningen til sveitseren. For 17,5 og 18 I stil. Går inn på tredje plass med 93,3 poeng, et tidel bak Malisch. Start nummer 38 tyskeren Gerd Sigmund, som var 11 I normalbakken og hadde 120 meter her tidligere I dag. Har heller ikke han I år vært blant de 6 beste I Nordverdenscupen. Vi begynner å nærme oss Espen Bredesen, som har start nummer 43. Og tyskeren, ja, han vel over 100 meter. Han hadde 90,4 kilometer I timen I fart, så nå øker hastigheten ettersom det snør mindre. Men Sigmund, han får 104,5 meter. Det er det sjette lengste hoppet til nå, så spørs om han går inn på sjetteplass, da får han skop igjen fra Polen. Det gjør han med 87,1 poeng. Og vi nærmer oss. Nå virker de aller, aller beste her. Det verdenscuplista som snudd på hodet. Vi hopper etter den her. Christian Moser fra Østerrike. 15. mann I normalbakken. 125,5 meter. 6 meter etter Ingebrigtsen I prøveomgangen. Nei da, det kulen det. Ja, det hjelper ikke om det kommer fra byen til Heinz Kottin, Fila.
Nei, skulle kanskje hatt med Kotin her. Store og tunge som hadde drevet godt her nedover, men Østerrikerne valgte altså fire hoppere og lengden til Moser. 85,5 meter. Lave stilkarakter på 15,5 og 16 og 24. Mann med 44,9 poeng. På toppen så venter da Dieter Thoma fra Tyskland. Mens vi ser stilkarakterene som veldig lave på Christian Moser. Det puster tungt her selv. Satt her oppe i dag og så 30 kilometer, og så prøvehoppere her i formiddagstimen. Da var det glimrende forhold, og det var jo det begynnelsen av prøveomgangen før snøen kom for fullt. Dieter Thoma, skuffende prøvehopp i dag på 104 meter. To tredjeplasser har han i år i Bischofshofen og i Willingen. Han er jo rutinert, Dieter Thoma, 26 år. Nei, han ikke så rutinert at han greier disse forholdene, spesielt godt tyskeren. Har det så vidt over 90 meter på Thoma. Vil gå inn bak Vårvik, helt sikkert. Og jeg tror bak Jøkelsøy også, 90,5 meter, ja. Og stilkarakterene rundt 17. Det har vært relativt jevne stilkarakterer her, så det ikke grunn til å kommentere hver eneste dommeravgjørelse. 58,4 poeng og 20. plass. Thoma følges av nok en tysker, Hans-Jørg Jekele, som hadde 128 meter i prøveomgangen. En som har kapasitet til å, skal vi si, hoppe opp mot 115 meter her. Han har fin fart, og han faller vel for fort ned til å innfri det håpet jeg hadde her for Tyskland om 115 meter. 107,5 meter for Hans-Jørg Jekle. Og stilkarakterene kommer etter hvert på tavla i bakken. Vi sitter på hesteskoene, eller ved hesteskoene, og har vanskelighet med å se i snøværet, men det er 17,5 og 17,5, ser jeg, i gjennomsnitt. 90 poeng jevnt og 15. plass. Sukarsek er neste hopper, også Espen Bredesen. Unggutten fra Tsjekkia hadde 127,5 meter tidligere i dag. Var på pallen i Storbakken i Lahti tidligere i år, etter Jens Weißflog. Flyr godt, men faller fort ned. Ingebrigtsen leder. Vi har Vårvik på 10. plass. Og vi har også Jøkelsøy i finalomgangen, og vi har igjen Bredesen og Ottesen. Jøkelsøy ligger på 18. plass i øyeblikket. Sukarczek 96 meter. Og vi får opp 17,5 her. Og jeg har lyst til å understreke igjen Vårviks hopping. 99,5 meter med start nummer 4. De ufyselige forholdene som var da, uten at det var kjørt mer enn 3-4 prøvehoppere på en halvtime. 69,3 poeng på Sukarczek og 16. plass. Og skal det jo sies at de hadde et plassteppe liggende over til 10,5. Men nå konsentrerer vi oss om Espen Bredesen. 113 meter i prøveomgangen på verdensmesteren fra 93. Og Espen. Ja da, han gjør sitt beste hopp her da. Og han er med i konkurransen, Espen Bredesen. Det der kan du absolutt være fornøyd med, Espen. Og fin hastighet har alle nordmennene, Espen, som dere så, 89,5 kilometer i timen. 109,5 meter, det nest lengst, og vi kan ha to i teten. Det jo bortimot utrolig 18,5. Og vi har to i teten, 95,1 poeng. 1,7 poeng foran Malers på tredje plass. Ja, vi snakker jo og har snakket om norske forhold. Dette må jo aller høyeste grad da være norske forhold. Rundt 0 grader, ikke noe vind, men mye snø. Og Schwarzenberger følger Espen Bredesen. Schwarzenberger med 124 meter i prøveomgangen. Da var han 11 meter lenger enn Bredesen. Og nå er han også lenger enn Bredesen. Og han er nummer 2, Schwarzenberger, til nå i konkurransen. Det ingen tvil om. Er det et sted rundt 117 meter hvis jeg skal forsøke å tippe her? 115,5. Da det 12 meter bak Tommy. Det 6 foran Espen Bredesen. Ja, og Espen han står her, han og Espen. Ja, det er et godt hopp, og du er med i toppen så langt i hvert fall.
Ja, det beste jeg har gjort det, synes jeg. Jeg synes ikke det var så gærent. Det var villig å hoppe, men jeg fikk ikke noe særlig hjelp nedover, synes jeg. Så det ble litt for tøft for meg. Skoret, hvordan opplevde du det? Nei, ikke noe problem i hele tatt. Hvis det var verre før, så kan det gå til henne, men nå var det brukbart. Du i hvert fall på gang, og ja, det kan dra, du kan løfte deg litt mer, kanskje den oppe. Ja, det skal hoppes to omganger, og det kan være bra det. Schweizenberger inn på annen plass med 108,4 poeng, så vi. 119 meter på franskmannen i prøveomgang. Fin hastighet over 90 km i timen. Og han går opp og truer Tommy Ingebrigtsen. Han går opp over 120 meter på franskmannen. Over 120 meter på franskmannen. 122,5, 5 meter bak. 5 meter bak. Det er 9 poeng. Gode stillkarakterer. Ja, helt opp i 19 av Kasaya. Og inn på annen plass, 123 poeng. Han er da 6,5 poeng bak denne hopperen fra Frankrike, som debuterte i VM-sammenheng i 89. Da var han nummer 64 og nest sist i Lahti, da Jari Poikonen vant storbakken. Så får vi se da om landsmannen Nicolas Desim hopper. Det gjør han faktisk etter det styrkefallet. Han fikk det jo ikke til i normalbakken, gjorde en god innsats for Frankrike i laghoppingen. Og hopper godt etter det styrkefallet, det må vi ha lov til å si. Og hastigheten er ikke så bra som Jean-Prost Nicolas. 110,5 meter på Desim. Han var 21. mann da Weißflog vant på Lillehammer i fjor. I storbakken, den der karakteristiske hoppingen som vi har sett i hele vinter, står mye på skiene, er bred, overkroppen ganske langt opp i forhold til japanerne. Går inn på fjerdeplass med 98,4 poeng, det er for Andreasen. Og da venter vi på olympiamesteren fra 92, Tony Niemin, som er satt inn på det finske laget i stedet for Ari-Pekka Nikola. Vi får kalle Nikola for veteran her. Og Nieminen faller ned på kulten. Han fikk altså en sjanse, Tony Niemin. Han var utrolig skuffet da han ble satt ut av laget her på torsdag. Men nå kommer han vel neppe til noen finalomgang. 91 meter bare på Nieminen. Ja, da kan han klare det. Han får helt ned i 16 av Kasaya. 27. plass med 56,3 poeng. Og neste hopper er Lasse Ottesen. Han hadde 109 meter i prøveomgangen, Nieminen. Og er, vi må vel ha lov til å si, sønderknust her. Han viste fin framgang i går under trening, Nieminen. Lasse Ottesen, 119,5 meter i prøveomgangen. Sjette mann i fjor i storbakken på Lillehammer. Lasse er ute og jobber. Han har fin fart, og han går langt, Lasse! Lasse kommer så langt at han er på tredjeplass! Jeg tror Lasse skal være på tredjeplass! Jean-Prost 122,5 meter, Schweizenberger 115,5, og 115,5 på Lasse. Samme som østerrikeren, da er det vel mulig at han går bak på grunn av stilen. Han er veldig flink til å bevare farten utover her, Lasse. 107,4 poeng og fjerdeplass. Et poeng bak østerrikeren, 18,5, 18, 18,5, 19 og 18,5. Ja, bra, Lasse. Vi har tre nordmenn blant de seks beste, men det står jo noen igjen da. Og Mikael Aitinen, bronsevinner i normalbakken. 127,5 meter tidligere i dag. Han går veldig høyt, Laitinen, og det gjør han også nå. Han går langt, Laitinen, men han klarer ikke å straffe de beste nordmennene. Bredesen 109,5, skal vi få han inn der. 111,5 på Laitinen. 2 meter foran Bredesen, 3,6 poeng mer hos lengdemålerne. Og her står en mann som hopper 115,5, Lasse. Ja, det var et bra hopp dette her. Ja, jeg sier meg godt fornøyd, selv om jeg kjenner inni radius at jeg blir langt frem og ikke får trått meg så bra fra hele fot som jeg burde, så kommer jeg i hvert fall godt ned i bakken, og da får vi ta resten gjennom her. Hva har hoppgutta gjort nå de siste dagene for å skjerpe seg og virkelig ta seg selv i nakken? Nei, vi har jobbet som vi pleier å ha gjort, og på en måte bare holdt humør opp. Det har jo vist innimellom at det går an å lande langt ned i bakken for oss også, så
Vi får bare tråd til landet nå. Så har du ikke sunget og spilt gitar? Det har vi også gjort. Janni, så det får vi bare fortsette med. Janni Soininen kommer. Og finnen, han har en fin flyttestilling, og han går ned på rundt 100 meter. Hvem så det? Ja, men jeg nevner at Lightinen, som dere vel så, gikk inn på femteplass bak Lasse Ottesen, men foran Espen altså med 100,2 poeng. Og da vi inne I den virkelig sidede gruppe, hvis vi ikke hadde hatt sidet gruppe fra nummer 13. Soininen 98 meter, 19. mann med 72,9 poeng. For vi venter nå på Jens Weißflog. Femte mann I normalbakken, 121,5 meter I prøveomgangen I dag. Og blir han nummer 4 eller bedre, så vil han ta ledelsen på adelskalenderen, gå forbi Jens, forbi Matti Nykänen. Og vinner han I dag, så får han like mange gullmedaljer som Birger Ruud. Birger har 5 OL-VM-guld. Fin flyt på tyskeren, og går langt! Og vi må sammenligne med Tom Ingebrigtsen på 127,5 meter. Et nydelig hopp av Jens Weißflog. Mesteren for Lillehammer. 125,5. Han 3,6 poeng bak. Så spørs det da om han får bedre stil, og det tror jeg han gjør. Han får 19,5-19. Og Jens Weißflog hos de tre siste dommerne. Inn på andreplass med 126,9. Da han altså... Da han 2,6 poeng bak Tommy Ingebrigtsen. Glimrende stilkarakterer. Det sjekkeren som på 18,5, ellers så det 19 hos alle. Tyske trener Hess her. Og vi kjenner igjen Okabes hjelm. Verdensmesteren I normalbakke. 115,5 bare I prøveomgangen I dag på Okabe. Han var 4 på Lillehammer I storbakken. Det langt, og dere har merket det som alltid japanerne med denne lave hastigheten. De som kan ski opp bedre enn meg sier at det skyldes at han kommer så sent ned I tilløpsstillingen. 110,5 meter bare på Okabe. Og det for eksempel en halv meter lenger da enn Espen Bredesen som har 95,1 poeng. 98,4 og 7. plass. Delt 7. plass med I sym. Nydelig avslutning på japaneren. Og fortsatt leder altså Tommy Ingebrigtsen fra Norge. Foran Weißflog og Jean Prost, Lasse Ottesen på femte, Bredesen på niende. Og en ny japaner Funaki. 111 meter I prøveomgangen. Ja, han går langt også, japaneren. Han med blant, skal vi si, 4-5-6 beste her. Vi husker Ottesen 115,5. Ottesen som nå ligger på en femteplass. 116,5 på Funaki. Det en meter lenger, 1,8 poeng mer altså. Gode stilkarakterer. 19 kommet opp allerede. Og fjerdeplass med 110,7. Da han 3,3 poeng foran Lasse Ottesen. Og vi skal ha finnen Janne Ahonen. Stilhopperen må jeg lov til å si, som kanskje ikke hele tiden får de store lengdene. Du verden, han hopper jo opp imot 125 meter på trening, 111 meter I prøveomgangen. Men det jo stilen han så fantastisk på Ahonen. Nei, ja, det det samme her. Stilmessig veldig bra, men ikke godt nok. Vi sammenligner igjen med Ottesen som nummer 6, 115,5. 108,5 meter. Det en meter bak Bredesen som nummer 10. Og Bredesen har 95,1 poeng. 94,8 og 11. plass på Ahonen. Ja, du verden for en norsk innsats det har vært etter... Etter dette håpløse som skjedde I normalbakken og I lagåpingen. Men parallellen med Calgary, den har jeg trukket tidligere, den kan jeg gjerne ta igjen senere. Det skjer bestandig nå I storbakkene med norske hoppere. Tjekkon nest siste hopper, 107 meter bare I prøveomgangen, men det var også trening. Tolleren fra Tarvisio.
Ja, han drar rundt 107-8-9 meter også italieneren som har tre verdenscupseier I år. Enda nå ser det ut som det litt mer luft I flaggene her nede på sletta. 105,5 meter på check-on. 4 meter bak Espen Bredesen som ligger på 10. Plass. Og inn på 16. Med 88,4 poeng. Og mens vi ser han ned mot en bra telemarklanding, så gjør vi oss klar for storfavoritten Andreas Goldberger fra Østerrike, som hadde 129 meter I prøveomgangen. Som skuffet I liten bakke, og Østerrike skuffet jo også stort I laghoppingen med 6. Plass. Han har ingen stor internasjonal triumf I OL- eller VM-sammenheng. Han har 1 sølvmedalje, 2 bronsemedaljer. Rast han ute I fin flyttestilling, Goldberger, og det et meget langt hopp. Og det han dyrt på. Hold på fallet. Holder på fallet hele tiden, men klarer seg over fallgrensen. Du verden, han greier seg der, Goldberger, 127,5 på Ingebrigtsen. 127,5 også på Goldberger. Ja, da tror jeg kanskje han går forbi på grunn av stilkarakterer. Ja, 18, to ganger nå. Skal vi se her om det noe å trekke på. 18 igjen, og 19. Og avplass med 127,5 poeng. Han to poeng bak Tom Ingebrigtsen, så har vi opplevd det jo. En nordmann leder VM-opprennet. Ja, her han veldig dyp. Og mange vil jo undres over at han får 19. I stil av kanadieren Mauri Akaus, hvis han heter det. Det jo på grensen, synes jeg, I 19 av kanadieren, men han får det. Det står der, den strykes. 3 ganger 18 de tellende karakterene, og han 2 poeng bak Tommy Ingebrigtsen. Og vi, Norge, har 3 mann blant de 11 beste etter første omgang. Kan jeg forlese lista, Scheie? Tommy Ingebrigtsen, 127,5 meter, 129,5 poeng. På andre plass, Andreas Goldberger, Østerrike, 127,5 han også I meter, og 127,5 I poeng. På tredje, Jens Weißflog, Tyskland, 125,5 meter, 126,9. Så går vi ned til Lasse Ottesen på 7, 115,5, 107,4 poeng. Så går vi til 11. Plass med Espen Bredesen, 109,5 meter og 95,1 poeng. Og så må vi på neste side til Arve Vårvik, som på delt 22. Plass med 99,5 meter og 75,6 poeng. Og vi har Roar Jøkelsøy på en 13. Plass da, med 95,5 og 67,4 poeng. Alle nordmennene med, og når vi ser denne lista, så det vel riktig å si at verdensmester dette året blir en av de 4 øverste der. Vi setter jo all vår lit, Ingebrigtsen krysser alle fingre, men så realistiske må vi være når vi ser forholdene. Det fine jo at disse 4 hopper tett på hverandre. La oss håpe at forholdene de samme for de 4 beste etter første omgang. Tommy Ingebrigtsen altså på toppen, hoppet med et ugunstig startnummer, nummer 13, fordi at han ikke har verdenscuppoeng, og så leder han. Og Dieter Thoma nummer 35 da, med 90,5 meter og 58,4 poeng. Det siste mann som kommer til finalomgangen, eller han som begynner finalomgangen. Og jeg minner om at vi kommer tilbake med den finalomgangen klokka 21.20 norsk tid. Så da må hele Norge, og helst litt til, sitte foran apparatene, for vi har en nordmann på toppen. Andre omgangen. 4 hopper har vi hatt ut for. Jerome Gay fra Frankrike, siste mann, og han leder Jon Herve Karlsson. Med topp på 108,5 meter, 158,5 poeng på franskmannen. Det samme hastighet som I første omgang, og de første har også begynt omtrent på samme lengder, bortsett fra Gay, som gikk opp til 108,5. Franskmannen Chevalier. Det betydelig kortere enn Gay. Baneplass ligger per tidlig Italia med topp på 90,5 meter, 124,7 poeng. Thoma på tredje og Parma på fjerde, det de som har hoppet. Og vi venter, unnskyld Jon, vi venter på Jøkelsøen på neste startnummer, som var nummer 30 etter første omgang. Chevalier Frankrike, 99,5 meter. Vårvik nummer 22 etter en omgang, på en del 22. Plass. Bredesen på 11. Plass, Ottesen på 7. Plass, og helt på toppen så troner Tommy Ingebrigtsen 2 poeng foran Goldberger. Og Chevalier inn på annen plass, 142,6 poeng. Og det snør fortsatt her. Det virker kanskje som det litt mildere nå, når Roar Jøkelsøy skal prøve å gjøre det bedre enn I første omgang, da han hadde 95,5 meter, 67,4 poeng. Hastigheten fin, og Jøkelsøy faller dessverre ned relativt fort der. Ja, 90,1 kilometer I timen. Det vel det raskeste så langt.
Og lengden for Jøkelsøy. 92 meter. Ja, det det tredje lengste denne omgangen. Og går inn på tredjeplass med 128,5 poeng. 17,5 og 17 for dette hoppet for Jøkelsøy. Det var bare 4 over 120 meter I denne første omgangen mot 22 I prøveomgangen. Det forteller jo litt om forholdene. Og hadde ikke Tom Ingebrigtsen hoppet så bra, så måtte juryen helt sikkert ha begynt på nytt igjen. Sukarczyk-Czechia altså, 96 meter I første. Ja, det et bra hopp av Tjekkeren det. Vi husker 158,5 for Gai. Gai som var 7. Mann I normalbakken. 105,5 meter på Sukarczyk. Ja, her står Roar Jøkelsøy, og ja, Roar, lærte om å være med I VM, men du har vel lært litt av dette? Ja, det artig å få være med og få lært hvordan det å være med I store mesterskap. Du skulle vel gjerne vært noen meter lenger? Ja, det skulle det alltid være, men jeg gjør det samme feilet, så jeg bare skylder på meg selv. Du får få de bort til neste gang. Jeg prøver det. Ja, Sukarczyk inn på annen plass da med 155,7 poeng etter 105,5 meter. Robert Meglic fra Slovenia sitter her og kommer mot oss. Det var, vi må dessverre si og beskrive dette som et mislykket hopp når man på den gale siden av 100 meter. Very high, sa speaker, hørte jeg. Ja, men det jo ikke høyden som teller. 84 meter bare på Meglic. Nei, ikke denne konkurransen. Her det vel en kombinasjon av lengde og fortsatt stilkarakterer. Og inn på 8. Plass med 111,7 poeng. Så skal vi ha svensken Fredrik Johansson. Som var I OL I fjor på Lillehammer og var da 40. Mann I denne storbakken. Vi ser at nå har vi fått den ønskede oppdriften I bakken. Men det jo veldig lite da, var det 1,7 sekundmeter det stod. Men det var altså ingenting I første omgang, litt fra siden her I Tøndebøy. Bakken ligger jo veldig godt skjermet til for vind. Det kommer noe bakvind som til genanse, men ellers det bra. Man kan ikke la være å beundre dem som hopper på ski I Big Thunder. Hopper formen passe for Tommy og Lasse. Vinn et gull, det blir nesten et under. Og den har kommet fra? Den kommet fra vår venn Per Noregard. Og Fredrik Johansson så vi her. Landet på 98 meter, svensken. Jeg tror vi kan regne med en fin stigning I denne omgangen som naturlig når det beste kommer mot slutten, og litt bedre hastighet enn I første omgang. 145,4 poeng I tredjeplass så langt. Urban Frans fra Slovenia sitter her, 43. Mann I normal bakke. Han har 72,8 poeng. Må altså hoppe litt bedre enn I første omgang for å gå forbi Gai som leder. Det farlig å si noe negativt når hopperne blir stående mye bakpå. Vi husker hvordan Nyken har hoppet og hvordan Desym hopper. Og Frans han får 99,5 meter han. Bare to mann over 100 meter I denne finalomgangen her I Thunderbay. Den siste av hoppkonkurransene I dette VM. Mount Norway, som det 148,4 poeng, gir tredjeplass for Frans. Jani Soininen fra Finland. 25. Mann etter første omgang. Poengsum 72,9, et tiddel mer enn Frans. Ja, Soininen vil vel hoppe seg opp blant de beste her. Etter han kommer Nishikata, så Arve Borvik. Soininen 107,5 meter, en meter kortere enn Gei som leder. Og da skal han så klart gå inn og ta ledelsen. Ingen tvil om det. Det finsk ledelse. 165,9 poeng.
Den store overraskelsen I teten altså fjerdemannen, Jean-Prost Nicolas, som bare var 45. Mann I normalbakken, men nå ligger han på fjerdeplass etter en omgang. Mens vi venter på Nishikata, tar vi med at Goldberger ligger på andre, Weißflog på tredje, men Tommy Ingebrigtsen leder. Nei, Nishikata, ikke så god nå som vi så ham under trening I går. Arve Vårvik, altså neste mann, 102,5 meter på Nishikata. Veldig, veldig bra hopp, Arve Vårvik på start nummer 4. Det må vi ha lov til å si. Han har 2,6 poeng til gode på Soininen som leder. Han må altså hoppe rundt 106 meter da. Tredjeplass på Nishikata med 156,6. Det løsnet jo skikkelig for Vårvik her I Storbakken I går med et hopp på 127,5 meter. Men han har ikke verdenscuppoeng, derfor dette lave startnummeret I første omgang. Rekkefølgen Soininen, GI, Nishikata. Gjøkesøy på åpne. Nå blinket det, og nå må han komme. Nei, han klarte ikke å følge opp I konkurransen I dag med to gode hopp, Vårvik. Over 90 meter, men ikke mye. Det fire mann, de fire I toppen har over 100 meter. 97,5, ja. Slår av to meter og får 17,5. 17. Inn på sjetteplass med 146,6. Og 17 og 17 på de to siste dommerne. Martin Trons fra Schweiz sitter her oppe, 13. Mann I storbakken. Schweizerne hadde jo tre mann foran beste nordmann. Ja, det godt hopp. Typisk V-stilhopper. Ja, da har vi Arne Vårvik her, og ja, vi skulle gjerne hatt det noen meter til, hva sier du? Ja, det skulle jeg ønske selv, da. Nei, hoppinga stemte ikke helt som det gjorde I går, da. Og når det såpass liten fart, og sånn, så straffer jeg seg ekstra. Ja, 127,5 var det vel I går, og ja, litt bittert at det I går du hopper langt, ikke I dag. Ja, selvfølgelig I går hadde jeg vel litt luft da, men at jeg skal gå tilbake så mye, det jeg skal jeg ikke klare opp. Sitter dere her på topplokket, eller sitter dere nede I beina? Nei, noe sitter vel selvfølgelig opp I hodet, det gjør det, helt klart. Yasosaki fra Japan neste mann, 99,5 meter I første. Ja, så spørs det da om dette bra nok til... Poengsummen til Soinin på 165,9. Soinin som hadde 107,5 meter nå. Og Yasosaki han på 104,5 meter. Da det akkurat på håret her om han går forbi Soininen. Og det blir japansk ledelse. For han får lave stilkarakterer, så det kan være at finnen fortsetter å lede. 16,5 og inn på tredjeplass med 158,2 på japaneren. Nevne at Anders Eide tatt ut på femmilslaget, hvis ikke det nevnt hjemme, I stedet for Kristen Skjeldal. Thomas, Bjørn, Egil Kristiansen og Anders Eide blir våre fire på femmila I morgen da. Anders Eide fra Snåsa, så det nevnt. Skopien kommer fra Zakopane I Polen. Og polakkene har kommet veldig på ettervinteren, det må være lov til å si. Bred han. Ja, han bred og utnytter ikke mulighetene ved V-stil så godt som de mest ekstreme. Og Skopien, han får en lengde etter hvert. Det gjør han helt sikkert på 98 meter. Og 7. Plass med 150,3. Tre dommere på 18, en på 17,5 og en på 17. Jevn dømming her. Det jo først og fremst nå lengdene som viktige med slike utslag som det her. Neste nordmann Espen Bredesen som var nummer 11 etter første omgang.
Gerd Sigmund fra Tyskland har vunnet sin eneste verdenscup-seier I dette anlegget. Her hvor også Vegard Oppås vant for 11 år siden. Fin hastighet for Tyskland, og det utnyttet, og Tyskland ledelsen. Gerd Sigmund. Det liker seg tydeligvis her. Annomgangs lengste hopp på Gerd Sigmund. 11. Mann I normalbakken. Skal han være blant de 10 beste I dag? 119,5 meter. Og 19 har kommet opp på tavla. 19 av dommer C. Og det 19, det 18,5, det 18,5. Og det 19. Og 202,7 poeng. Og det 36,8 poeng foran Soininen. Store utslag. Han hadde veldig fin hastighet der, Gerd Sigmund fra det tidligere DDR. De var jo veldig skuffet her da de ble slått på målstreken av finnen I lagkonkurransen. Jaroslav Sakala fra Tsjekkia. Ikke skuffet som japanerne var på Lillehammer da de ble slått av tyskerne på målstreken. Sakala følger. Han følger og nummer to, vil jeg tro. Han følger nesten Sigmund på lengden. Vel, det var kanskje å ta I litt mye da. Og forholdene synes ikke være spesielt mye bedre akkurat nå. 115,5 meter på Sakala. Fire bak Sigmund. Og han vil være nummer to, går vel inn I underkant av 200 poeng etter 19 I stil jevnt. 196,9 poeng. Sakala dette som vinker, sjekkerne har en vane. I stedet for å skrive kort, så vinker de til kamera, og det kan jo være greit, så slipper man portoen her fra Kanada. Og Tsjekkoen fra Italia neste. Vi får begynne med det, Sjei. Sigmund Sakala Soininen. Borvik på en 11. nå. Og stigningen vi etterlyser, den får vi. Den stigningen, den får vi nå mot slutten. Kan jo kanskje stille spørsmål om det blir for langt, men husk at Tsjekkoen en glimrende hopper da. Tre verdenscupseier I år. Her hans trener. 122 og høye stilkarakterer. Ja, helt oppe I 19,5. 19, 19. Og de to siste var jo I B og A. 19 og 19. 209 poeng og klar ledelse på Tsjekkoen, som vel skuffet litt I første. Ja, det gjorde han så absolutt Tsjekkoen, for han var bare nummer 37 I første den, og kom ikke til finalomgangen her forrige helg I normalbakken. Og dermed du ferdig med ditt VM, Tsjekkoen. Du kan hvile deg på dine laurbær. Jeg vet ikke om det blir noen laurbær, men det blir det vel neppe. Og forberede seg til neste verdenscupsesong, som sannsynligvis starter på Lillehammer I begynnelsen av desember. Og Jekle kan han følge opp Sigmund Sopping. Fin hastighet også på denne tyskeren. Ja da, Tyskland gjør det veldig bra nå, og ankemannen deres, Jens Weißflog, nummer tre etter første omgang. 90 kilometer I timen og 117 meter på Jekle. Sigmund hadde 119,5 og 202,7 poeng. Og stilkarakterene får vi fra 18 via 18,5 opp til dommer A, som ikke har bestemt seg. Og tredjeplass med 200,1 poeng på Jekle. Dommer A fra Schweiz gir 18,5 også han som dere ser. Da det Tsjekkoen foran Sigmund og Jekle. Og vi nærmer oss de aller, aller beste. Freiholtz, fjerde mann her på søndag I normalbakken. Og vi nærmer oss også Espen Bredesen selvfølgelig. Ekstrem V-stil, som ikke gir ham de etterlengtede meterne her. Nei, det ble for kort på Freiholz, 102 meter. Espen nevnte jo I intervjuet at han ikke fikk mye hjelp av vinden nedover bakken. Akkurat nå det totalt dødt. Det kan jo være slike forhold som kommer inn her. Femteplass med 173,2 poeng. En ny sveitser venter vi på. Det Bruno Reuteller, den beste av sveitserne. Her har vi gamle gode Rudolf Fønel, den tjekkiske treneren for sveitserne. Tidligere hoppukevinner, I hvert fall individuelt, I Bischofshofen for 21 år siden. Nei, det blir for kort nå for sveitseren.
Tjekko leder fortsatt foran Sigmund. Jekle Sakala på fjerde. Reutlers lengde. Den blir... Kom igjen da. 17,5 og 18 og 18,5. 98 meter. Under tre stilkarakterer. Den fjerde er 17,5 og den siste dommer gir 18. 167,2 poeng og sjetteplass. De har berømmet polakkene, og de viser at de har et potensial. Adam Malisch hadde 134 meter i går. 108 meter ser vi i første omgang. Og helt oppe på en 13. plass. Det har jo vært relativt stille om polsk hoppsport siden Fortuna seier i Sapporo i 72. Men dette er igjen et godt hopp. Ingen tilfeldighet, det han har vist der på trening, Malisch. Tiende mann i junior-VM var han. Og Malisch var også tiende mann her i normalbakken, og nå får han 115 og en halv meter og inn på tredjeplass med 201,3 poeng. Det er bare 1,2 poeng foran Jekle. Men etter Sigmund og Sjekov. Så kommer han, og så kommer fast i studio, Espen Bredhuse. Skal vi se hvordan Aonen utnytter dette. Har en verdenscup-seier, Janne Aonen, som vant årets første renn i Garmisch. Begynner å bli en stund siden det. Niende mann i normalbakken. Det er jo så nydelig å se Aonen, og nå hopper han også opp imot 120 meter, og 209 poeng etter 122 er det han skal straffe fra Tjekkon, italieneren som leder. Men 4 meter kortere, 118 meter på Aonen. Høyest til 19 og 19,5, 18,5 på dommer av, og annen plass med 208,2 poeng, 0,8 poeng bak Tjekkon. Og da er det Espen Bredesen vi skal ha, og Espen må vi ha ned mot 120 meter nå for at han skal ta ledelsen. Tjekkon leder foran Aon, Sigmund, Malisch og Jekle. Her sitter Espen på toppen. Da så på at han også får hjelp nedover i bakken nå, at det er litt mer oppdrift. Det virker ikke sånn her nede på flaggene. Og det virker bedre enn på trening, men det er ikke så bra relativt sett som i første omgang. Det ble for kort på Espen. 90 kilometer i timen var farten på oppkanten. 103,5 meter nå. Skal vel da inn på en 7. plass vel? 17,5, 17 og 18 i stil og 7. plass med 178,4 poeng. Og de siste dommerne kommer etter hvert. Han har altså 2 ganger 17,5, 17, 18 og dommer Beger også 18. Og da har vi de 10 beste fra første omgang i igjen. Første mann er Nicolas Desym, som altså falt ganske stygt i prøveomgangen, men som har likevel hoppet glimrende i første omgang, 110,5 meter. Litt av en prestasjon av Desym. Han var god på laghoppingen, mindre god i normalbakke da han var nummer 50. Nummer 4 i junior-VM i år. Ja, hvor Tommy Ingebrigtsen vant som leder konkurransen etter første omgang. Og Desym får et utslag igjen, men greier seg. Det er jo mesterlig gjort av Desym å komme tilbake etter det stygge fallet. Men alt for kort på Desym. 90 kilometer i timen han også. Espen hadde altså en poengsum på 178,4. 104 meter, en halv meter lenger enn Espen på Desym. Da skal han vel ikke stilmessig være foran, for han får 2 ganger 17, 17,5. Det er dommerne som avgjør om han går foran Espen. 17,5. Han går foran på 181,6 poeng. 3,2 poeng foran Espen Bredesen. Og vi nærmer oss også Lasse Ottesen nummer 7 etter første omgang. Men først mannen på denne delte 9. plassen, Okabe, verdensmesteren. Så nå bor Ottesen. Nå får du følge med nå. Nå er det like før Lasse kommer. Thank you.
Ut og jobber der i oppbanen. Og det var mange feil ved det hoppet. Han var for tidlig, han måtte slå kontra, og han fikk heller ikke den forventede lengden. Og her står titelforsvarer Espen Bredesen, og ja, nå VM over for ditt vedkommende, og hva vil du oppsummere? Ja, det har vel vært litt skuffende, det har det, altså, men jeg har vært nede før og reist meg. Jeg skal reise meg til neste år, og jeg ser frem til en ny sesong. Du, Tommy, sitter på toppen. Det har du gjort før, og hvordan har han det nå? Nei, han sitter nok hvertfall ikke rolig, det skal jeg garantere deg. Han fikk rundt som en stikkboll oppi der, men det gjør ikke noe, for så lenge han nervøs så går det bra, for det jo kroppen i beredskap, så det tror jeg går helt fint. Har du noen tips? Nei, det blir nok over 125. Ja, og Kavi gikk inn på 7. plass han med 104,5 meter, 182 poeng, også han foran Bredesen. Også Mikael Aitin som avgjorde lagkonkurransen. Bronsevinneren i Normalbakk har hatt en strålende periode her borte Lightinen. Har ikke vunnet i verdenskøppen. Men en bronsemedalje her fremragende av Finland. Sjekon leder fortsatt 209 blank. Ja, det godt. Godt opp. Han jo relativt tung. Han har et fraspark som ingen andre. Han hopper jo over 3,20 i stille lengde denne finnen. Det så ut som det skulle bli kolossalt langt, men så datte han ned på 113 meter Lightinen. Ja, da skal han vel kanskje få opp imot Sigmund som har 202,7. Skal han komme inn der? Veldig lave stilkarakterer ser vi. Ja, 17,16,5. Og inn på sjetteplass med 199,1 poeng. 17,18 og 17,5, så det også sagt. Og da skal vi ha Lasse Ottesen. Lasse har jo 19 poeng til gode på check-on. Og det betyr at vi skal ha Lasse rundt 115 meter. Da han i hvert fall foran. Styrer fint ut, fin hastighet som han holder. Han går langt, rundt 120 meter. Og Lars Ottesen tar ledelsen i dette verdensmesterskapet. Og glimrende fart på oppgangen, 90,7 kilometer i timen. Flott, Lasse! La oss få den lengden, Jon. 121. Det glimrende, det to bak. Sjekk om han går langt, langt foran. Han får 2,19 allerede. Og hva får han av de tre andre dommerne? 18,5 av dommer B og 19 av A. Og 224. Og 19 av E. Han er et hav foran. Han er 15,4 poeng foran Tjekkov. Og det er 6 hopper igjen. Og Lasse Ottesen leder dette rennet i Søndervei. I Mount Norway, som det heter, og det har virkelig levd opp til navnet sitt i dag. Og husk at Svarsenberger bare har et poeng til gode på Lasse. Han må opp imot 120 meter for å være foran hopperen fra Ørskog-Finsabru. Et nydelig hopp av østerrikeren, men han faller for fort ned, og Lasse Ottesen leder. Ja, og Lasse Ottesen han på vei mot meg her nå. Lasse, dette her smakte det fulle. Ja, det gjorde vel det. Det skal jo litt lenger. Jeg sitter litt bedre nå på el fot og får meg litt mer fart nedover, og da sklir de noen ekstra meter lenger. Så lett og glad som det er nå. Har ikke sett det på lenge. Nei, det er vel ikke det. Det er vel kanskje ikke så rart heller. Vi har vel ikke gjort noe voldsomt bra fra litt tidligere her, men nå ser det jo veldig bra ut i hvert fall. Så vi får håpe Tommy kliner til. Du leder og Tommy er en som siste mann, så dette blir store greier. Vi får håpe han mokker til. Og Svartenberger inn på halvplass da, bare en tiddel foran Tjekkon, 209,1, 111,5 meter. 3,3 poeng har Fonaki på Lasse. 118 meter tror han må hoppe til for å ta ledelsen. Og med gode stilkarakterer. Han flyter jo med kroppen mellom skiene. Og er det langt nok? Er det langt nok for japaneren? Vil Norge fortsatt være i teten? Der på kanten, skal vi se. 120 altså. Nei, det holder ikke. Det 114. Og Lasse leder fortsatt. 114,5 på Fonaki. Fine stilkarakter på 19,5 og 18,5. Og plass 218,3. Det er 6,1 poeng bak Lasse Ottesen. Vi har igjen en nordmann, og det gjenstår bare fire hoppere. Men som vi sa i første omgang, de som gjenstår har et godt utgangspunkt, for de lå så langt, langt foran. 15,6 poeng har Prost på Lasse. 15,6 poeng har han til gode. Og det kan greie seg da med 100 og 11, 12 og gode stilkarakterer.
Dette jo helt uoffisielt regnet I denne ekstasen her I bua. Og dere får tilgi meg hvis jeg gjør feil her nå. Og franskmannen. Nei da. Og det tre hopper igjen, og vi kan allerede fastslå at Norge på pallen igjen. 107,5 meter bare. Norge på pallen igjen, en stor bakke. Det hadde vi ikke ventet, Jon, da vi så treningen her I normal bakke. Tredjeplass med 216 poeng på Champrost. Jeg sa det. Seks av de åtte siste storbakkerennene har vi vært på pallen. Vi kommer sterkt tilbake, som vi gjorde det. Også I Calgary. Jeg har sett parallellen med Calgary her under treningen, og ikke noe glede meg mer. Første utfordrer, Jens Weißflog fra Tyskland, og her står Espen. Og han har 19 poeng til gode på Ottesen. Jens kan altså bli den første siden Birger ut som vinner 5 gull I OL og VM-sammenheng. Og dette godt av Jens Weißflog, det ser jeg allerede over kulen der. Nei da, det kort det, tror jeg. Nei, han har mange poeng, husk nå det da, Jon, kjære Jon, han har mange poeng til gode på Lasse, husk det, han har 16, han har 16,5. 112,5 meter. Ja, det ikke mye han går foran, hvis han går foran. Jo da, 229,9 poeng. Da han 5,5 poeng foran, og han leder foran Lasse Ottesen. Og nå Andreas Goldberger som bare var sjette mann. Her står Lasse. Blir det andre, blir det tredje, blir det fjerde på Lasse Ottesen. Den tyske trener vel litt betenkt her. Weißflog, Ottesen, Fonaki, Champrost, Schwarzenberger, Tjekon. Suveren har han vært I hele vinter, Goldberger, men han har ingen gullmedalje I OL-VM-sammenheng. Og dette Goldberger på sitt beste. Ja, da det over 120 meter og tar ledelsen. Nå blir det altså Goldberger. Nå blir det Goldberger eller Tommy Ingebrigtsen. Og Jens Weißflog, 127,5 meter, like langt som I første. Og 19,5 kommet opp hos en dommer, 19,5 hos en annen dommer. Og videre så kommer 19,5 og kommer av 259,5 poeng. Det kan altså bli den største seier noensinne I Storbakke da. Og da kommer Tommy Ingebrigtsen. Han har 2 poeng til gode, Tommy Ingebrigtsen. Ja, nå, Dag. Fader Dag. Nå gjelder det for Tommy. Må hoppe over 126 meter, tror jeg, for å bli verdensmester. Og glir bra ned her. Ja! Ny bakkerekord! Og han vinner! 272,6! Han har vunnet med over 13 poeng! Vi verdensmesteren I halvfjell! Det utrolig, Jon! Oi, oi, oi! Får jeg kysse deg? Ja, ja! Kom igjen! Kom igjen! Jeg så bra, Jon! Dette hadde jeg ikke trodd! Han vant det på kulen I visjonen! Oi, oi, oi! Jon gjør han så! Han trodde han kunne vinne I visjonen! Juniorverdensmester! Norsk verdensmester! Se bare en gang før Tony Nymin, som vi sa I 92! Her kommer nordmennene ned! Det Jon gjør han! Det må være Jon! Jon gjør han! En seier bare I verdenskøppen! Og Steiner Brom, tror jeg også! Ja da! Her kommer de ned! Dette helt utrolig! Tony gjør han, Pedersen har greit det! Han har sagt det hele vinter! Han har en potensial! Etter Goldberger, vinterens store hopper, så kommer han å vinne med 9,5 meter. Sitter en alene på toppen og setter ny bakkerekord. Har ikke sett maken, han 17 år. Han den yngste verdensmester I Norge, siden Asbjørn Ruud I 38.
Oi, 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 oi. Gratulerer, Dag. Gratulerer. Trøndelag, tenk på en reklame for VM om to år, dere. De trøndere er her. De skal ha stor fest I kveld. Det bedre timing om to år, herre Gradåsen. Og det den første trønder siden England som blitt verdensmester, da. Oi, oi, oi. Vi vant jo I 93 ved Bredesen. Og Bergerud, og nå må vi høre, Tommy. Hvordan var dette her? Ja, det var herlig. Det var fullt treff. Jeg vet ikke hva jeg skal si, det helt herlig å gjøre. Du satt oppe der helt alene, og Espen Redden sa at en Tommy klinet til. Hvordan var det oppe der? Jeg var nervefyrende. Jeg var skikkelig spent I kroppen. Det var bra, det. Vi kan sitte med en skikkelig bakkerekord, da. Bakkerekord, og du første siden nye min som har klart å bli både juniorverdensmester og verdensmester. Hva sier du for det? Nei, her kan ikke jeg si at det var noe som mål, da. Jeg nådde to år for tidlig. Jeg hadde ikke tanken på å vinne her I starten av sesongen, nei. Ikke I hele tatt. Tommy Ingebrigtsen, vi tilgir deg at du ble verdensmester to år for tidlig. Det får gå, vi tilgir deg akkurat den. Men hvordan var dette her å 17 år juniorverdensmester sitte oppe på toppen og ser at Goldberger hopper nesten bakken? Vi har altså Tommy Ingebrigtsen på toppen da. Vi har Goldberger på sølv og Weißflog på bronze. Og så har vi Lasse Ottesen, vi skal ikke glemme det. Lasse på fjerdeplass, det jo fantastisk også det. Og så har vi da, vi har Bredesen på en 17. plass. Og går vi lenger nedover lista, så har vi Vårvik på en 28. Nei, dette er så moro. Dette for meg et av de store øyeblikk I norsk idrettshistorie. Der står min tidligere sjef Jarle Høysetter og han må da være glad. Og der står Dagblad, VG, Aftenposten, alle avisene. Nå har vi noe å skrive om. Dette vi finner ikke ord, og dere får unnskyld oss hvis vi høyt oppe. Nå kommer alle landsfotografer, alle TV-journalister inn her. Ingen har nesten hørt om Tommy. Ingen trodde på han da vi sa I går. At dette kan gå veien for Tommy Ingebrigtsen. Kollega Rike hadde sagt at dette var en skrell. Vi har jo ikke ord for dette her. Tommy Ingebrigtsen. Har du flere der ute? Ja, jeg har Trond-Jøran Pedersen. Sjefen selv, Trond-Jøran Pedersen. Dette hadde du ikke trodd for noen dager siden. Nei, vi ikke trodde. Nå var han jo her og se hopp for hopp. Og dette var jo rock'n'roll det siste. Det var jo take-off til millioner, altså. Så det var fantastisk. Dette har du sagt nå I 1,5 år som jeg. Tommy Ingebrigtsen mannen som har størst potensial I hele verden, og nå blir han det. Nå gjorde han et tilgang, så vi har sagt det hele uka også, at han kommer til å parkere alle han vær hvis han bare gjør det han skal. Og nå har han vært nydelig, altså. Det virker som han aldri hadde tenkt å lande. Nei, det han gjør, det jo skihopping på sitt råeste, der han slipper vekta på anken og får sparka I retningen ut samt topp. Stikk I en bane, rett frem til kuren, og da går det rak av veggen I. Fantastisk flott. Hvordan har sjefen det nå? Verdensmester 1995. Ja, jeg synes det har vært mye. Vi har hatt en tung sesong, men nå løftet det og tok det av. Og vi har fått på pokken her borte også, kanskje mer rette, men vi visste at det ligger noe mer å lure. Men vi må jo vente at det skjer for at vi kan være litt høy på det. Du, dere var ikke med herreklubb for å være nett og regne. Det skulle sikkert ha vært. Gratulerer med dagen, Trond-Jøran. Ja da, ja, Trond-Jøran, han spådde jo, han sa om Espen I hoppuka 92-93, da Espen nesten var dårligst I verden, så sa han at han kan godt bli verdensmester, og så ble han det. Og da Tommy kom til hoppuka I år og var med I Bischofshofen. Ja, I Innsbruck så spurte jeg en for seerne våre, hvorfor gjør du dette med Tommy? Han kan vinne I Bischofshofen. Det første oppe var 60 meter, 70 bak Goldberger, og nå greier han det altså. Så vent at det nå. Verdensmester var han. Han var bare nummer 9 I det norske mesterskapet I junior, husk det år. Han var nummer 3 I storbakkerennet på arena. Så slår det alle her. Jeg må ha mange døgn for å få ned dette. 137 meter da Goldberger får til dette kjempeoppet på 120. Og du som skal reise hjem I morgen, Arne. Ja, men vet du hva, Jon? Dette må jeg få lov til å si. Ja. Gutta sa til meg, jeg må finne på noe I Toronto for dem. Jeg skal reise sammen med gutta. 6 timer har vi I Toronto, og da skal vi ha det moro. Hørte dere det, Toronto? Dere må begynne å forberede dere. Og dere som vil møte Tommy på Fornebu, han kommer med et nederlandsk flyselskap klokka 11 på mandag. Møt fram. Dette idrettshistorie, dette hopphistorie. Unnskyld, Toralf Engan, Bjørn Wirkola, P. Bergerud, Espen Bredesen, Hans Bjørnstad og alle etter krigen som har vunnet I verdensmesterskap.
Dette tar kake altså. Når vi nede så det jo så mye morsommere å gjøre. Ja, det skal være visst. Dette vår tredje gullmedalje, altså I dette verdensmesterskapet. Og vi har en mulighet I morgen til å ta vår fjerde gull. Vi skal ikke glemme det. Men se her, han vinner altså med 13,1 poeng på Goldberger. Og han slår Jens Weißflog med 42,7 poeng. Han hadde tatt medalje med fall. Har vi fått sagt det? Han hadde tatt medalje med fall. Tommy Ingebrigtsen. Det altså, helt utrolig. Ble altså trukket en del I stil da, og vi begynte å bli nesten nervøse. Men så glemte vi at han hadde 137 meter og bakkerekord. Og siden det mislykte hoppet I lagkonkurransen, så har det jo bare vært helt topp, altså. Ja, flammen. Ikke den olympiske, men VM-flammen. Den flammer for Tommy Ingebrigtsen først og fremst, og vi skal fortsette her frem til blomsteroverrekkelsen. Og det så mye nordmenn inne I paddocken og unnarena her, så jeg har ikke sett maken. Der ser jeg skipresident Johan Baumann med den karakteristiske lua med 440 forskjellige pins på. Og så kommer vel Tommy Ingebrigtsen inn. Blir omfavnet av Trond Gjøran. Ja, dette et øyeblikk. Vi må nyte dere. Start nummer 13 I første omgang. Vanskelig forhold. Så kom ikke og si at 13 ulykkes deg. Nei, det de forholdene da. Dette noe av, ja, dette noe av det største gjennom hopphistorien. Det ingen tvil om. Ingen tvil om det. Slår Goldberger og Weißflog til de grader nede I støvlene. Dette hadde vel kommet helt opp mot at Norge hadde blitt verdensmester I fotballerne. Ja, nesten. Nesten. Andreas Goldberger! Ja, Tom Ingebrigtsen foran størrelser som Andreas Goldberger og Jens Weißflog. Jens Weißflog som altså 30 år gammel. 10 verdenscupseire har det I år, denne mannen. 14 totalt. Men I dag satt skikkelig. Til veggs av Tommy Ingebrigtsen fra Byåsen. 17 år, han 18 år, 8. august, Tommy. Og det jo da en hopper med fremtiden virkelig foran seg. Og vi hørte Espen skulle gå på en ny sesong, så vi gleder oss allerede til neste sesong og åpningen på Lillehammer. Alt det som skal skje da med prøve-VM og det hele. Og Jens Weißflog oppe og tar sin andre bronsemedalje. Han 4 gull, han 2 sølv, han 2 bronser nå. Og den største på adelskalenderen foran Matti Nykänen. Men han klarte altså ikke utligne Birger Ruds 5 gull fra OL-VM. Og for all del, vi glemmer ikke Lasse Ottesen på fjerdeplass. Han var bare 5,5 poeng etter Weißflog Lasse Ottesen. Lasse en mann for de store stunder, vi har lov til å si det. Det må vi også si om Tommy Ingebrigtsen, suveren I Gällivare. Suveren I Gällivare altså, og suveren her. Kan jeg tippe på at Fader Dag, at han smiler? Kan jeg tippe på det? Hva det trønderne sier til meg, alle mine gode venner I Trøndelag? Hoppsport som rock'n'roll, ikke det? Og det passer vel bra på Dag og alle de andre hoppfrelste trønderne. There you are, ladies and gentlemen. There are your winners for today. Thank you very much for attending. A big thank you to everybody. Ja, så skal det, håper å si, feires etter hvert utover dagen. Det jeg helt sikker på. Det fortjener både Tommy, det fortjener Lasse, og det fortjener Espen og alle de andre norske I den norske hopptroppen. Ja, hele laget, hele støttetroppen, hele gjengen. De har vært igjennom mye tøft. Men så fikk de altså dette å vinne Storbakken. Jeg setter aldri noen idretter opp mot hverandre, Jon, det vet du. Men å vinne Storbakken, det noe av det største et VM I nordiske grener. Det jeg helt enig I. Og jeg minner om femmila I morgen da, som starter klokka 15.30 norsk tid. Og vi med femmil. Og det vil vel ikke overraske deg, Jon, at det gleder meg å reise sammen med hopplaget hjem I morgen. Være sammen med dem I Toronto. Og hele Norge vet at de kommer til Fornebu klokka 11 på mandag. Det blir en festreise. Det blir det etter 127,5 og 137 ny bakkerekord. Dette bildet tåler vi å se gang etter gang etter gang. Og se på den dristigheten, den ligner nesten på Funaki I dristigheten. Hadde altså ikke Telemark nedslag, ble trukket, var dyp her så vi, men hadde aldri problemer. Men 17 meter over K, han må ha forlov til det. Vi skal ha Telemark nedslag, men vi godtar det nå.
Ja, da skal vi sette tilbake til Oslo med bildet av disse glade gutta. Med Tommy Ingebrigtsen på toppen, med Lasse Ottesen til høyre og Espen Bredesen til venstre. Her det verdensmester og medaljevinner og alt i pleng. Takk for oss her. Ja, dette var intet mindre enn fantastisk. Og dere som følger med i Æres den som æres bør etterpå, får etter hvert se intervju med vår ferske verdensmester. Og hvis noen var litt redd for Arne Scheie et øyeblikk, så selv om han var utsatt for en hard påkjenning, så overlever han nok. Historien gjentok seg altså, akkurat som i Falun i 1993, så får vi verdensmester i stor bakke etter en heller dårlig sesong. I morgen det, som Jon Harvik Karlsen sa, fem mil, der Anders Eide går i stedet for Kristen Skjeldal. Sportsredaksjonen takker for seg, og gratulerer nok en gang Tommy Ingebrigtsen, verdensmester i stor bakke. Ja, nå, Dag, Fader Dag, nå gjelder det for Tommy. Må hoppe over 126 meter, tror jeg, for å bli verdensmester. Og glir bra ned her, Tommy Ingebrigtsen, det det verste jeg ser, og det verdensmester i hopp! Og verdensmester i hopp! Vi har trengt igjen, se hva ser du, Trond Gjøran. Utrolig. Det en av de største idrettsbragder, Jon. Og han klarer alt mulig. Han slår alle. Men han får lave stilkarakterer. Han får lave. Førsteplass, 137. Ny bakkerekord. Og han vinner. 272,6. Han har vunnet med over 13 poeng. Vi er verdensmesteren i hopp igjen. Det utrolig, Jon. Oi, oi, oi.